snakker vi egentlig om når vi snakker om kvalitet i barnehagen? Hva personale de møter, hva samtaler de opplever. Foreldrene er utrolig interessert. Jo mer de spør, jo mer samarbeider vi jo til beste for barnet. Selv om vi på jevn og er gode på å gi emosjonell støtte og skape trygghet, så kan vi ikke gi oss før alle får det.